Ja, da har jeg akkurat hatt en skikkelig bra økt I Holmenkollen. Strålende sol, det par minusgrader og helt nydelig, så det blir ikke bedre enn det. Og I morgen skal jeg opp til Linderudkollen for å være med på Nikolai Ramm sitt nye show. Yo! Hva skjer, alle følgere til Ludde? I dag har jeg hørt å filme noen syke greier her I Linderudkollen. Som kommer på TV, altså denne våren her. Hvis du ser det her I 2018, så kommer det på TV våren 2018. Det ble bra. Jeg prøvde å slå Ludde på alle mulige vis. Det gikk sånn passe. Bra, Siri. Ja, det gikk... Nei, jeg synes det var bra. Ja, jeg kan gå ganske bra. Jeg synes du ganske flink på ski, egentlig. Takk. Ja. Det synes jeg. Jeg ikke I verdenstoppen. Nei, men du ikke verdens dårligste heller. Jeg en helt OK amatør. Ja. Ja, det var, nei, men det var funnig å være med på. Ja, du var flink du også. Jo, takk. Takk. Når du gikk I den der krokodilledrakten. Nei, ikke krokodilledrakten. Når du gikk I den der Tyrannosaurus. Ja, Tyrannosaurus. Da klarte jeg ikke å gå ordentlig. Det har aldri gått dårligere på ski enn hva jeg gjorde da, for da fikk jeg helt landegrampe. Du fikk en sånn der liten hale bak på drakten. Linderudkollen. Hva var det du sa om halen? Ja, du fikk en sånn der liten rumpe, den der dinosaurhale som gikk sånn der mellom beina dine. Da sprakk jeg helt. Ok, da jeg I bilen på vei til Sarpsborg. Skal møte gutta. Gang på rad! Kula sprinten! Sondre Turvold Fossli! Alexander Dyrberg Iversen på tredje! Ja. Var det gratis da? Takk. Du vant du. Som meldte, så det alltid riktig det. Ja. Nå jeg på vei til Steffen, manageren min. Vi skal diskutere litt med tanke på konkurransen vi har på gang I april. Som skal foregå på Gullau, der vi kommet fra, så det blir skikkelig kult, så skal vi planlegge litt. Vi har hatt et møte med klubben, og good to go. Hallo. Hallo, du jeg I Majorstukrysset nå hvis det hjelper deg nå. Ja, det hjelper meg ikke å komme hjem. Jeg står på trikken. Ja, da kjører jeg opp bare, bare, I retten. Bare, jeg bare kjører rett igjen. Greit. Jeg kjørte meg. Ja, greit da. Greit, hei. Ha det, ha det. Skru setet helt tilbake. Yes, sir. Man kjører opp og ned stripa. Eller stå parkert, vindu mot vindu. Plassen allerede markert. Noen har TV, andre system som pumper. Det finnes ikke bedre enn å tute på romper. Bossen. Da vi live, eller? Veldig live. Der vi live. Du happy? Du fornøyd? Det rått det her da. Det blir bra det her. Event. Event. Da vi greide å opprette et Facebook-event. Endelig. 9. april, der smelter det på Gullau, Bærums Verk. Ja. Steg 1 vil jeg si da. Det her jo på en måte generalprøven. Vi har jo større flagg. Generalprøven til vi skal prøve å ta over og gjøre litt ordentlige ting. jo, men seriøst. Det blir spennende. Vi har spennende, vi har spennende tider I vente. Det ble jo på sikt. Ja. Blir det ikke det? Jo, det blir kult det her. Ja, det blir jævlig nice. Så blir det altså 100 meter... Supersprint, 9. april I egentlig hagen min på Gullau, Bærums Verk. Start 17.30, kom og se på hvis du interessert I å se på noen som går skikkelig fort på ski. Det kommer mye bra skiløpere. Lynraskt. Ja, det blir det. Det blir det. Satse på rekordfører også. Ja, men da, nå tar jeg kvelden. Så, ha det. Takk for besøket. Ha det. Hyggelig. Takk. Var du som vant, eller? Ja, så du. Kidden jo... Wow. Det
Jeg klar. Nå du skal droppe inn på denne. Jeg spent. One foot? Nei, dårligste.